Statsministeren prøver seg som trafikkpoliti i Sandvika utenfor Oslo. Ser du en prikk? Den prikken plasserer du på kjøretøyet. Der, ja. Ja, nå ser den, ja. Mange nordmenn har installert automatisk varsling av politiets kontroller. Hva er grensen her, da? Det vurderer regjeringen å forby. Disse kontrollene er trafikkforebyggende, det vet vi. Og det å skulle ha en ordning som gjør at man unnslipper det, det er ikke noe mening. Fremskrittspartiet er uenig, og mener automatisk varsling av trafikkontroller er en god ting. Disse varslerne varsler jo da om noe som statsvesen selv ikke klarer. Det er om det er dyr i veibanen, eller om det er kjøretøy som skal stå i veibanen lenger foran deg. Men teknologien varsler også om kontroller. SafeDrive har over 100 000 kunder, som ifølge selskapet blir mer oppmerksomme på egen fart og kjøring når de har utstyret installert. UP-sjefen mener det er flere grunner til at varslingstjenestene må vekk. For det første så har vi en mistanke om at de som skaffer seg sånne, er de som ønsker å unngå politikontroller. For det andre så er det et element av urettferdighet i det. Det skal være likhet for loven. Det var 0,0. Det er så flott. Da får du den tilbake. Ja. Da er det bare god tur videre. Hvordan er det å bli stoppet sånn? Ja, man blir jo alltid liksom lurer på, kjørte jeg for fort, eller hva som skjedde nå. Men ja, nei, det er helt greit. Det er fint at de tester. Veldig glad for det. Du var ikke noe bekymret for stoppen? Nei. Ikke det helt tatt. Har du blitt tatt i kontroll selv? Det har jeg. Hva skjedde det? Nei, jeg har en saftig bot på mobil i bil. Og så har jeg fått et par prikker, ja, opp gjennom tiden. Men det skammer jeg meg over egentlig, og det er særlig når det har vært høyere fart i sånn tettbebygde strøk. Ja. Det er ikke bra.